så straks så skal Silje komme hit til NRK. Hun tror at hun har invitert oss for å snakke om hvordan det er å være nominert til Spellemannprisen i kategorien Årets barnemusikk. Men det hverken hun eller Maria vet, det er at de allerede har vunnet! Og vi skal få lov til å overraske dem! Hva tenker du om at dere er nominert? Åh, vet ikke, det er så stas. Hvis du skulle gi tre tips til noen som har lyst til å drive med musikk. Det aller viktigste tipset er egentlig bare tørre. Ja. Bare kaste seg ut. Det er kanskje det vanskeligste også. Det er det vanskeligste. Det er det aller vanskeligste, og jeg angrer på at jeg ikke gjorde det mye tidligere. Ja. Alle som har vært her og filmet, liksom, når vi annonserer de som vinner, så er det gøy å ha de andre som har vært nominert. Mm. Filmer seg selv og bare sier gratulerer! At liksom, nå vet jo ikke hvem som vinner, men noen kan ikke si noen navn heller, men bare sånn gratulerer! Gratulerer med prisen. Liksom. Gratulerer med prisen, ja. Alle andre har gjort det som har vært det, liksom, bare for en måte. Så kan man klippe sammen det når vi annonserer vinneren. Gratulerer så sykt mye med Spellemannsprisen, vet du hva? Det var veldig, veldig velfortjent. Kos dere med prisen i dag, og så gleder vi oss masse til å komme på konsert med dere når denne koronatiden er over. Men se på den en gang til. Gratulerer så sykt mye med Spellemannsprisen, vet du hva? Ok, for den skal vise den som vinner. Mm. Men nå sitter jo du og ser på den. Mm. Skjønner du hva det betyr? Mm. Du sitter jo og ser på en video. Hva da? Den som vinner skal jo se den videoen der. Ja, du skal ha den. Og nå sitter du og ser på den. Silje, du er vinner! Jeg og Maria må selvsagt takke tekstforfatteren, som er min mor, som har skrevet fantastiske tekster til oss gjennom flere år nå. Og så har vi det fantastiske bandet våre, som består av Norges beste musikere, og selvsagt produsenten vår, Kristos Lån. Og så har vi selvsagt KKV, med ja, alle de som jobber for oss i plattselskapet KKV, og familien vår, og allermest alle ungene som har vært på konsert med oss i flere år, som vi bare elsker å lage musikk for. Dette er helt sykt! Det er helt sykt!